For mange, mange år siden, i den mørke middelalder, levde et lite orkester i dyp, dyp fattigdom. De er dømt til døden av lensherren i Trondheim, fordi trubaduren Erlend har gjort kur til den vakre prinsesse Gullhår. Alt dette er satt i scene av den onde heksen, som desperat har forsøkt å forhindre sin erkefiende, den gode trollmannen, i å få sin hukommelse tilbake. Mange år tidligere beseiret hun ham, og pådro ham hukommelsestap. Hun tok hans slott i besittelse, drepte hans kone, og kastet deres lille sønn i elven. Siden holdt hun ham under konstant observasjon i sitt tryllespeil. I mange år har hun trodd at trollmannens sønn var død, men har til sin redsel oppdaget at han lever og har kommet til Trondheim som fattig trubadur. Den gode trollmannen har funnet tilbake til sin hukommelse og konstatert at han egentlig er jarlen av Skottland. Og hva verre er, han klarte i sin forvirring å finne det middelet som for alltid skal frata den onde heksen hennes makt. Hva kommer hun til å gjøre nå? Ja, så dette. Dette er det, far. Pappa? Nå, humre på topp til deg. Hvordan var det med den belønningen? Hva sa du, sa du? Er det noe gærlig med prinsessa? Mener du at jeg er... forheksa? Ja. Ja, men... Hva med Erling da, da? Og så kastet heksen deg i elven. Ja, hvordan du har kommet deg hit er for meg en gåte. Og hun drepte din mor. Pappa, du husker ikke teksten på den sangen som mamma pleide å synge? Den... A war agree a four of a ganger two. A Peter spell a jump like a kangaroo. Nei, den husker jeg ikke. Musikk var aldri min sterke side. Efter min hustrus død. Jeg har jo ansvaret for prinsesse Gullhår. Og være formynder er jo ikke alltid så lett. Så det er et stort ansvar. Å være eller ikke være, det er det som betyr noe. Ja, det sier noe. Er dere gardiner i Skottland? Ja, og så sa jeg at jeg var så imponert over været her i Trøndelag. Ja, og akustikken i Nidarosmus Domus, den... Kirkebyggingen blir uforholdsmessig dyr. Ja, men har dere ikke anbud på arbeidene? Jo. Men det er disse tilleggsarbeidene som aldri tar slutt. Mine kære herskaper, for en dag som denne er det for meg en stor glede å kunne proklamere for dere giftemål mellom min niese, prinsesse Gullhår, datter av hans majestæt, kong Henrik, og hans gemalinde, dronning Margrethe av Danmark. Og Tove. Og søn av min gode ven, jarlen av Skottland. Denne brave, kultiverede og charmerende unge mand, det blir lysning i Nidarosmus Domus i morgen. Det unge par lever.
Hipp, hipp, hipp! Hurra! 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 Blonder oppe eller nede? Nidarosmus domus vil fullstappet være. Og soverommet skal være rosa. Og vognen skal av 12 hvite hester trekkes. Hvilken farve skal du ha på skjørtet? Og så skal vi ha 6 barn, 5 piker og 1 gutt. Vår eldste sønn skal i sin fars fotspor følge. Sa du? Kan ikke Erlend være trubadur mer han da? Nei. Blir vi ikke slått til ridder av vi da? Og ikke hoftrubadur da? Hva med belønninga? Ivan. Får vi ikke oppre i Nidarosmus dommus vi da? Blir jeg aldri berømt av da? Og hva med Erlend? Får du ikke se igjen han vi da? Nei. Da er det bare oss to igjen da. Ja. Da er bandet oppløst da.